3. desember 2020. Norge ligger i ruiner etter at jula har blitt angrepet av rasisme i Norge. Espen Eckbo blir utsatt for et attentat. Gjerningsmennene sier at motivet er at Eckbo tidligere hadde malt seg mørk i ansiktet. Nå, ett år senere, skal vi se nærmere på gruppen bak angrepet. Det man vet er at det er et stammaktig samfunn som lever langt, langt oppe i fjellene i Rauma. Man vet ikke så mye mer om dette samfunnet, men det er kjent for sin tribalistiske oppførsel og at det angivelig skal være der lederen av rasisme i Norge bor, nemlig Jamal Sheikh. Så i denne dokumentaren skal vi gjøre det mange trodde var umulig. Vi skal besøke Jamal Sheikh. Men vær varsom. Jamal er nemlig kjent for å være ekstremt aggressiv og ustabil. Og ikke nok med det, rasisme i Norge er også kjent for å drive med menneskeofring. Den første historien er nok en historie mange av dere kjenner til. For et år siden la Sheikh ut en 3 sekunder lang video hvor han hevdet at en togkonduktør, en voksen hvit mann, tok kvelertak på en ung mørkhudet jente. Stammen til Jamal tok dermed til ordet for å sparke togkonduktøren, sende han i fengsel og spise han. Ja, akkurat den delen med spise den fant jeg på, men dere skjønner greia. Senere gikk Nettavisen gjennom den lengre og usladdede videoen, intervjuer med vitner og gjennomgang av interne rapporter i Vy. Og da viste det seg at det var ungdomsgjengen som gikk til angrep på konduktøren, og at konduktøren slettes ikke tok noe kvelertak på den unge jenta. Men da var det allerede for sent. Togkonduktøren var spist opp. Og senere kom det også frem at Jamal hadde fjernet kommentarer fra folk som prøvde å gi de riktige opplysningene om saken. Opplysninger som muligens kunne ha endret konduktørens skjebne. Nei, men heisann folkens, så hyggelig å se at dere hadde lyst til å være med på et nytt eventyr i dag. Nå begynner det å bli en god stund siden. Så man kan jo nesten begynne å mistenke at Jamal ser på hvite som nærmest mindreverdige. Det er i hvert fall ikke noe problem å ødelegge livene til disse hvite folka. Og akkurat den teorien skal vi se om vi klarer å få bekreftet når vi i dag drar ut på reise for å finne rasisme i Norge. Det dere ser bak meg her pleide en gang å være kanelbollens hjemland før det falt til rasisme i Norge. Til dere som ikke kjenner til kanelbollens hjemland, så er det basically en hybrid mellom Skype og Facebook. Og før snøen falt, så var det et massivt slag her oppe. Det hele startet med at Jamal Sheikh gikk til angrep morgenen 31.10.2021. På det tidspunktet lå jeg og sov, så man kan utvilsomt si at det ble et voldsomt kaos da kanelbollen ikke hadde noe tydelig ledelse. Vent nå litt her, det her var ikke sånn det skjedde. Det startet med at Jamal la ut en Insta-story. Ja, ok da. I lengre tid har jeg mottatt flere trusler, pluss en haug med rasistiske meldinger og kommentarer fra flere anonyme kontor. Som jeg viste dere i går, mottok jeg en kommentar fra en med kontonavn Janex Official, som er norsk. Jeg skal nå vise dere at det ikke var en tilfeldighet. Du som har denne kontoen bør egentlig bare komme deg ut av landet i stedet for å bo her og ødelegge alt for alle. Dere må ha en psykisk sykdom. Kanskje kom dere inn til mentalsykehus. Tror det er en god idé, både for dere selv og for alle andre i dette landet. Janex Official er medlem av en Discord-gruppe med navn Kanelbollens Hjemland, som drives av youtuberen Tappelino Benjamin Foss. Kanelbollens Hjemland er en gruppe med over 700 norske ungdommer. Og ja, det var på dette tidspunktet det ble tydelig at Jamal hadde kraftig undervurdert Kanelbollens totale styrke. Kanelbollens Hjemland består nemlig av 9000 tappere kaneltropper. Og her kan man se hvordan de har identifisert makthierarkiet i Kanelbollens Hjemland. Lærer, mobber, mobboffer. På Discord-gruppen Kanelbollens Hjemland går Janex Official under navnet Janex. Er du en njør, eller er du en eller er du en njigor? Og hvem er Critical Norwegian? En person som har sett meg flere trusler og meldinger hvor han ønsker at jeg dør. Critical Norwegian og Janex er begge brukere av denne Discord-gruppen. Ok, det er bare en liten opplysning som Jamal ikke har fått med seg her da.
Og det er det at begge er bannet på grunn av de ekstreme holdningene sine. Ja, det stemmer at de har vært medlemmer av Kanelbollens hjemland tidligere, men tilstedeværelsen deres bestod i all hovedsak av at community prøvde å diskutere med dem i håp om å drive deradikalisering. Og bare for å være rettferdig her, så tenker jeg det er viktig å påpeke at Yannix er betydelig mye mindre ekstrem enn Critical, og utifra det jeg vet om han, så er han egentlig en hyggelig fyr som bare har sett litt for mye på Fox News, og som ikke helt har anlegget da, til å skulle se gjennom det. Så akkurat den kommentaren her er sånn han skrev til alle som var uenig med han på serveren, uten at det hadde noe med rase å gjøre. Så da troppen i kanelbollen så at Jamal hadde kommet med disse grove anklagene, var det en som skrev «Tappe mot ta rasisme i Norge, dette går jo ikke». Altså en åpenbar oppfordring om at jeg skal drepe Jamal Sheikh. Men å ta livet av Jamal skulle vise seg å bli en stor utfordring. Jamal hadde nemlig et hemmelig våpen på lur for å kunne svartmale kanelbollens hjemland fullstendig. Han søkte opp alle som hadde brukt N-ordet og la ut skjermbildene av det. Heldigvis for kanelbollens hjemland var angrepet totalt ineffektivt. Sånn, halvparten av disse brukerne er jo bannet. To av dem refererer til et sitat fra Mia Landsem. Han oppe i venstre hjørne har sånn 15 diagnoser, som er grunnen til at vi heller valgte å si ifra, sånn at han skulle forstå hvorfor det ikke var greit å bruke ordet på den måten. Og han til høyre her har i løpet av en periode på 6 måneder postet sånn 13 meldinger, og prøver å late som at han her representerer et community bestående av 9000 mennesker, blir bare for dumt. Men ja. Man skulle jo trodd at Jamal Sheikh, som er lederen av rasisme i Norge, skulle forstå problemet med å ta et bittelite utvalg av mennesker for å overgeneralisere et helt samfunn. Men kanskje den titlen betyr noe annet. Slaget var uansett langt fra omme. Jamal hadde nå funnet en av reservebrukerne til Critical Norwegian, kalt Runkeper, som også er bandet fra Kanelbollens hjemland. Og som Jamal sier her, han drapstruet og skyte opp hele Bergen, for han visste ikke hvor den personen bodde i Bergen. Ja, by the way da, en liten detalj som kanskje kunne vært litt fin å ha med, det er jo det at han som ble drapstruet er den samme moderatoren som bandet Critical. Men ja, det er jo en liten detalj som ikke støtter opp under narrativet til Jamal, så den bare glatter vi over. På Instagram heter Critical Norwegian Adongi. Denne brukeren sendte i flere måneder helt vanlige meldinger til meg. Meldinger jeg aldri svarte på. Før han skrev, Andongi er lik Critical Norwegian. Som dere ser, er Critical Norwegian og Andongi samme person. Når denne personen får spørsmål om hvorfor han sendte meg meldingen, skriver han, fordi jeg hater rasisme i Norge-brukerne / kontoene. Og ja, altså, det virker litt sånn taktisk at du har klippet akkurat det greiene her, Jamal, sånn at man ikke ser at det er en moderator som faktisk har konfrontert han. Men Ja. Så hva er koblingen mellom Critical Norwegian og Yannix Official, utenom at de er medlemmer i den samme Discord-serveren, Kanelbollens hjemland? Kanelbollens hjemland, Yannix Official og Critical Norwegian? Tja vel, altså, begge er jo bannet, men ja, altså, begge har jo også vært tidligere medlemmer da. Så ja, ok, da tror jeg jeg skjønner koblingen. Yannix Official skriver her at han har blitt radikalisert av Critical Norwegian, personen som har sendt meg flere trusler og meldinger hvor han ønsker at jeg skal dø. Jeg har blitt radikalisert av Critical Norwegian. Jeg har måttet håndtere alle disse truslene og meldingene på egen hånd, uten noen form for hjelp fra politiet knyttet til min sikkerhet som en offentlig person. Jeg har tidligere gjennom advokat spurt om å få sikkerhetstiltak, til ingen nytte. Dette er alvorlige trusler fra radikaliserte mennesker som har to ting til felles. De ønsker meg vondt, de ønsker meg død. Altså, nei, Yannix ønsker deg hverken vondt eller død. Det er bare noe du har funnet på, Jamal. Men de har en ting til felles da, og det er at begge er bannet fra Kanelbollens hjemland. Fordi jeg er en svart mann som driver et av landets største antirasistiske plattformer. Du, Jamal, du har ikke tenkt at dette her kanskje har noe med at du liksom har hengt ut folk på falsk grunnlag, og at det egentlig ikke har så veldig mye med at du er en svart mann, eller at du driver en antirasistisk plattform? Jeg har i 1,5 år jobbet gratis med dette arbeidet, og truslene er, som dere kan se, direkte knyttet til min rolle i offentligheten, som lederen av rasisme i Norge. Nå håper jeg at politiet tar dette på aller høyeste alvor og hjelper meg. At PST Norge, at Nettpatruljen, og at gratis også, fordi nesten 30 000 kroner, og du jobber gratis, ja. Så dette var det jeg våknet til. Et voldsomt angrep på Kanelbollens hjemland. Rett og slett direkte anklager om at vi var et eller annet radikaliseringshøl. Og ikke på grunn av noe Kanelbollens hjemland hadde gjort, men på grunn av noe tidligere medlemmer hadde skrevet til Jamal.
Senere, da jeg fikk en statusoppdatering på angrepet til Jamal, var jeg rask til å mobilisere til forsvar. Så vi grep våpen og orkestrerte det sterkeste forsvaret rasisme i Norge noen gang har sett. Nei, herregud, vi drepte han jo ikke da. Vi brukte den samme strategien som vi har brukt siden tidenes morgen. Photoshop et bilde av angriperen, og spam det i hovedchat. Dette er bilder fra den ekstreme Discord-serveren som blir drevet av Benjamin Tappelino Foss. Benjamin Foss er tidligere dømt for trakassering. Ja, dømt for trakassering? Ja, det visste ikke jeg engang, men ok. Jeg trenger hjelp til å finne ut hvem som står bak disse kontoene. Ta kontakt med oss hvis du kan bidra. Nå håper jeg politiet skjønner hvor seriøst det faktisk er. At nettpatrullen, at PST Norge. Vi skal nå avsløre en av to moderatorer bak denne gruppen, og en av de som har stått bak flere av postene på serveren. Hvis dette fortsetter, avslører vi flere. Jamal, hva er det du tror du har avslørt her? Du har ikke etablert noe kontekst whatsoever. Jeg også har sikkert skrevet en ord flere ganger inne på den serveren, enten fordi jeg har referert til noen som kanskje har blitt bannet, eller noen som har blitt cancelet, eller kanskje jeg har hatt en diskusjon om når det er greit å bruke en ord, og når det ikke er greit å bruke en ord. Så det eneste du har avslørt er at det, til og med ett år etter skandalen med togkonduktøren, så er du elendig til å gjøre research. I tillegg avslører du at du er minst like skyteglad som du var i 2020. Her henger du ut den yngste moderatoren i Kanelbollens hjemland med fullt navn og bilde. Han er 17 år gammel, og alt han har gjort er å poste et Photoshop på bildet av Jamal. Og lenger ned her så blir han også anklaget for å hetse Jamal, og at han er en av de mest ekstreme stemmene på serveren. Så da er vi liksom tilbake på det her med research da. Hvis Jamal hadde brukt 5 minutter, så hadde han fått med seg at det var Philip som bannet både Yannix og Critical Norwegian, og da de var på serveren så var det Philip som brukte mest tid på å diskutere med dem. Men det var ikke bare Philip som skulle få gjennomgå. Lyng ble også hengt ut og anklaget for å drive grov trakassering. Eksempler på denne grove trakasseringen kan dere se bak teksten. Men verst av alt var de sivile tapene. Det var nemlig noen som hadde kalt seg selv for Arve på Discord. Og Jamal, som det geni han er, tok da og doxet Arve med fullt navn. Til dere som ikke vet hvem Arve er, så tror jeg denne videoen vil gi et lite perspektiv. Heisan, folkens. Dette er da min offisielle TikTok-bruker. Så pass på hva dere holder på med på internett her. Hvil i fred, Arve. Jeg hadde egentlig tenkt å ta med en kanelboll til deg. De hadde bare rosinboller igjen på SO. Alt jeg vil ha, og du gjør meg så glad. På tross av grusomhetene Jamal hadde utsatt Arve og moderatorene for, fortsatte han angrepet. Og det var da forsvaret til Kanelbollens hjemland tok en mer offensiv vridning. På tross av Kanelbollens regelverk om null doxing, tok noen til ordet for å gi Jamal sin egen medisin. Vent nå litt her. La Jamal ut sin egen adresse uten å sensurere den først. Ja, ok, men da vet du i hvert fall hvor huset hans er. Så ja, vi får ta og klippe bort det her etterpå da. Men la oss fortsette. Og på grunn av strømmen av Jamal-spam, tok det oss litt tid før moderatorene la merke til doxingen. Men da var det allerede for sent. Jamal hadde tatt offerrollen. Så i slagets mørkeste time innså jeg at jeg måtte bruke min sterkeste egenskap. Altså det å være ekstremt provoserende. Og mot alle odds fungerte det. Jamal fortsatte å drite seg mer og mer ut til det punktet hvor han prøvde å ringe en av moderatorene. Og i sann kanelbollesjel er vi alltid åpne for fredsforhandlinger. Men Jamal latet heller som at det var vi som tok kontakt med han, for deretter å ljuge om at Herman, som satt og jobbet med å fjerne doxingen, hadde lagt ut adressen hans og bilder av hans nære. Samtidig som Herman og andre fra serveren trakasserer meg, inviterer han meg til en samtale med sjefen for serveren, Benjamin Tappelino Foss. En samtale etter at dere la ut adressen min og bilder av mine nære. Herman, stopp å legge ut bilder av meg, mine nære, adressen min og andre greier. Dette er langt forbi en samtale. Benjamin Tappelino Foss, nå er det nok. Dere sitter her og snakker om en samtale samtidig som du sprer hundrevis av manipulerte bilder av meg, adresser,
bilder av nære. Hele denne hetsekampanjen styres fra Discord-serveren til denne mannen, Benjamin Tappelino Foss. Alarm til Benjamin Tappelino Foss. Dette vil få alvorlige konsekvenser for din del. Du har delt hundrevis av manipulerte bilder av meg, tillatt publiseringer av adressen min, bilder av nære. Dette er alt for drøyt. Jeg trenger at alle følgerne mine hjelper meg med å stoppe denne mannen nå. Nei, så nå beveger vi oss ut fra den tidligere slagmarken og inn i kjernen av rasisme i Norge. Og det begynner også å bli ganske mørkt nå, så jeg tenker vi må være varsomme. Dermed var det første slaget omme, og på tross av kanelbollens fallende ble det likevel en overlegen seier. Men selv om slaget var omme, var krigen langt fra over. Dagen etter var det jo min plikt å oppdatere troppene på stream, noe som provoserte Jamal voldsomt. Nå sitter han på YouTube og trakasserer og terroriserer meg via en livestream. Etter et døgn med terror, hvor de deler adressen min og bilder av kjæresten min, familien min og flere andre, sitter han nå på YouTube og fortsetter terroren. Fordi han vil meg vondt. En mann som er dømt for trakassering, prøver nå sitt ytterste å skade meg og mine nærmeste. Benjamin Tappelino Foss, Philip og Herman er blant personene som har terrorisert meg i over et døgn med flere tusen manipulerte bilder og diverse annet. I mange måneder har jeg mottatt dødstrusler fra flere av medlemmene til Discord-serveren som er drevet av Benjamin Tappelino Foss. Ja, som dere allerede har sagt, har Benjamin Tappelino Foss og flere andre det siste døgnet brukt serveren Kanelbollens hjemland til å terrorisere meg. De har terrorisert meg på det groveste, og de fortsetter terroren mot meg. Benjamin Tappelino driver en Discord-server som har trakassert meg siden jeg var på Dagsnytt 18 på NRK i 2020. Også den gangen hadde han en stor livestream, så dette er ikke første gangen han går etter Jamal Sheikh. Nå er det nok. Flere spør om hvordan de kan hjelpe, men jeg har ikke hatt kapasitet til å svare akkurat nå, med tanke på alle de alvorlige truslene jeg har mottatt det siste døgnet. Hjelp meg å stoppe terroren Benjamin Tappelino Foss, Philip og Herman har påført meg og familien min. For dette er langt over streken. Ja, så hele den streamen ligger jo ute under titelen Terrorstream, så hvis dere har lyst til å få med dere den voldsomme terroren vi utsatte Jamal for, er det bare å sjekke ut den. Sekunden jeg var ferdig med å lese innlegget til Jamal, ble det klart for meg at dette kom til å bli en langstrakt krig. Men på tross av denne åpenbaringen, ble det likevel nok så stille de neste ukene. Helt til slaget om Theis. 16.11.2021 ble det nemlig lagt ut en annonse på Theis. Han heter Slave. Pris 2000 kroner. Senere ble denne fulgt opp av en ny annonse. Slave, 2 kroner. Og Jamal raste. Dette er den andre rasistiske slaveannonsen vi har publisert på under 24 timer ifra plattformen Theis. Vi har nå fått informasjon om at en voksen mann med mørk hudfarge slash afrikansk bakgrunn har blitt lagt ut for salg på Theis med pris 2 kroner og overskriften Slave. Dette er den andre annonsen vi publiserer siden i går kveld, hvor et barn under 15 år ble lagt ut til salgs for 2000 kroner. Dette er virkelig forferdelig å se svarte menn legges ut til salgs i vårt kjære Norge med overskriften Slave. Så det greiene her er jo åpenbart ikke greit, men er det bare meg som sliter litt med å ta det greiene her seriøst når det presenteres som at mørket faktisk er til salgs? Det første angrepet tok Theis til seg på et moderat vis uten for mye skade. Brukeren er blokkert og annonsen er fjernet som følge av rapportering. Vi tar saken alvorlig og er glade for at Theiserne er på og sier ifra om det er noe som ikke hører hjemme på Theis. Men det de ikke visste var at de skulle få lide samme skjebne som Kanelbollens hjemland. Fordi som alle som har vært på internett vet, hvis du gir oppmerksomhet til trollene, vil trollene aldri gi seg.
Så dagen etter skjedde dette. En ny slavehandler hadde lagt ut godgutten Jamal, godt brukt til 69 kroner. Hei, Thais. At dette ligger ute i over 2 timer er direkte kvant. Etter at vi pekte ut de rasistiske annonsene på plattformen deres, har denne annonsen kommet opp rettet mot Jamal Sheik. Vi håper dere håndterer denne situasjonen umiddelbart og fjerner annonsen. Vi håper dere også finner ut hvem som har publisert disse annonsene og stiller de til ansvar. Dette er den tredje annonsen vi legger ut på 2 dager. Ja, tenke seg til at Thais lar deg selge mørke mennesker på nettsiden sin. Det er jo ikke sånn at store plattformer noen ganger blir målskive for troll, så da er det jo veldig fint at Jamal står klar til å helle enda mer bensin på bålet. Og apropos bensin på bålet, det var tydelig at ingen av de store rasistiske norske avisene hadde lyst til å skrive om denne saken, så Jamal gikk til avisa i Oslo og Min Mote for å få dem til å skrive artikler. Så som dere kan se her, så videreformidler avisene budskapet til Jamal om at disse menneskene faktisk har vært til salgs. Ja, så jeg synes jo det er litt oppsiktsvekkende at Jamal er så hard i sin fordømmelse av Thais og ikke minst oss, når han har latt disse kommentarene stå ute i over 4 uker. Det er jo ingen hemmelighet at jeg ikke er noe vidunderbarn, men jeg prøver i det minste å forholde meg til mine egne moralske standarder. Og apropos det med moralske standarder, jeg finner det nok så fascinerende hvordan partiet Sentrum har tatt imot Jamal med åpne armer. Det er jo åpenbart at Sentrum kun gjør dette for å dra til seg antirasister som velgere, men det som er litt kleint her er at det er ingen ekte antirasister som støtter Jamal Sheik. Antirasister i Norge har hevevis med historier om Jamal, hvor de beskriver løgn om opphavsrett, psykisk manipulasjon, manglende engasjement for antirasisme og monopolisering av norsk antirasisme. Og dette er bare toppen av isfjellet. Så hvis du tror at Jamal representerer noe reell antirasisme, så har du ikke fulgt med i timen. Han er forhatt av norske antirasister. Dermed er det sånn at hvis Jamal er fyren du lener deg på i kampen mot rasisme, er det kanskje på tide å gjøre litt mer research. For i realiteten er nok antirasist bare en merkelapp du bruker for å føle deg mer verdifull. Så hvis du er som meg og virkelig bryr deg om antirasisme, så burde du erkjenne at Jamal er en forferdelig representant for norsk antirasisme, og at han i lengden gjør mer skade enn nytte. Jeg ser også at igjen av story til Svart Historie, som er en tidligere kollega av Jamal, omtales det noe fat-shaming fra Jamal. Dette er kanskje noe som kan komme til nytte. Nå stopper han her. Så det som er greia her er at det er en bruker som følger personen som la ut slaveannonser, som følger meg. Jeg klarer ikke helt å forstå koblingen her. Klarer du å se noe her? Bianca! Jeg fant huset til Jamal Sheik! Se her også da! Her er det noen som har printet ut samtaleloggen til Jamal i A4. Så beleilig! Hei, lille horunge. Aksepter følger request, please. Kom tilbake med det ekte ansiktet ditt, din jævla hore. Bare vent til jeg finner deg. Skal sørge for at du betaler for alt. Ok, Jamal. Aksepter følger request. Aksepter moren din. Hæ? Kom tilbake med det ekte ansiktet ditt, din feige hore. Du er nesten 30 år gammel og sier fortsatt morra di vitser. Kom tilbake med det ekte ansiktet ditt, så vi kan bli kjent. Jeg kjenner deg mer enn du tror. Bare vent til vi finner hvem som er bak kontoen din, lille hore. Hvem er vi? Bare vent og se, jævla horunge. Bare vent. Kan ikke se, jeg er halvblind. Kom hit med det ekte ansiktet ditt, feige horunge. Tok deg lang tid å sjekke, og blir vi en NPC omgang. Sjekke hva, din hore. Kom hit med ansiktet ditt. Ikke gjem deg. Vær en mann, siden du er så tøff. Jeg er 14. Ikke gjem deg, din jævla horunge. Ok, Jamal. Kom hit med fullt ansikt. Vi finner kontoen din selv om du sletter den. Skole er ferdig. Høres når jeg er hjemme. Din lille horunge. Du kommer til å angre på dette. Det skal jeg sørge for. Hvordan? Du tror alt er en lek. Bare vent. Vent til hva, Jamal? Vi ses snart likevel. I retten. Dra til helvete, din jævla dritt. Ble du redd nå? Haha. Skal dra til retten? Dra til moren din, ditt jævla misfoster. Projecting? Bare vent. Tror du meg? Det er du som tror meg. Det er du som tar kontakt med meg. Kloven? Din lille horunge. Ja, ja, Jamal. Det kan se ut som at du har litt eksplosiv retorikk overfor småbarnet. Jeg kan jo se for meg at han her sikkert har provosert deg til det punktet hvor du kan rettferdiggjøre dette. Han fortalte meg det at han hadde sagt at du fortjente å bli lagt ut på Thais, og at du, sitat, Jamal gir meg head. Så da gir det jo mening at du kalte den kiden her for en horunge for deretter å true han. Men vent nå litt her. En samtalelogg fra den samme kiden som Jamal snakket med. Men det her er jo ikke Jamal sin bruker. Dette her er en bruker som heter oslo.likt. Og meldingen er sendt nesten helt samtidig som meldingene fra Jamal. Hei, din lille horunge. Share, bro. Hvordan går det med mamma og pappa? Bra, mann. Er du glad i dem? Skal det være en trussel? Jeg kommer på middag snart.
Bon appetit, vel? Moren din blir middagen din, lille horunge. Skjønner ikke hva det har med meg gjør. Ja. Hva heter hun da? Bare følg med. Ja? Du ender nok hos barnevernet, din lille innavla hore. Trussel til? Er du ikke redd for å dø? Klovn? Jamal, jeg vet det er deg. Ro deg ned. Ikke gråt når mamma ikke kan synge for deg lenger. Synger moren din fortsatt for deg? Moren din skal synge med en svær kukk i halsen. Er det det du prøver å si? Se snart. Ok, Jamal. Ta med egen mat, da. Vil ikke dele. Du får be din siste stund, morrapuler. Ok. Hva med jeg sender dette til politiet? For å si det sånn, du kommer ikke til å sende en shit til politiet, for du vet hva du har gjort, lille horunge. Jeg har lagd en tull på nettet, en liten spøk, en vits, og du gir meg dødstrussel. Vet ikke med deg, Jamal, men det høres som at du har gjort verre ting enn meg. Hvem faen er det du snakker om? Høres ut som at du har problemer med flere folk enn du vet om. Åja, hva er det jeg har gjort? Fortsett å le, du. Latteren stopper snart. Ok, bror, du har fortsatt å si til meg hva jeg har gjort, så hold kjeft, så stor du er over nettet. Hold kjeft før mamma ikke kommer hjem. Bra for deg, klovn. Mamma er hjemme, din retard. For et sammentreff at Jamal i løpet av en så kort tidsperiode skriver de nøyaktig samme fornærmelsene som denne brukeren. Og ja, la det her være klart. Dette kan ikke ha vært en kopi av Jamal sitt sitat, for dette var ikke offentlig informasjon på det tidspunktet, før jeg postet alle skjermbildene på Insta da, selvfølgelig. Men Bianca, var det ikke også Oslo Likt som begynte å sende deg masse meldinger rett etter at jeg hadde lagt ut de DM-sa fra Jamal? Ja, nemlig. Kan jeg få se på mobilen din? Her var det fint. Pedon jo. Det her var noe annet enn Malaysia. Pitcha, please. Du er så deilig. Må smake. Vurderte å slanke deg. Hva er en problem du har med typen min, Jamal, så er det helt sinnssykt at du angriper og fettskjer med meg. Vokse opp. Hold kjeft, Bianca. Har ikke du og søsteren din et fly å catche til Malaysia? Haha, han Jamal har spist hjernen deres. Men sorry, jeg er ikke han. Hadde Tappe gjort det han gjorde mot Jamal mot meg, hadde dere alle vært ferdig. Søsteren min, hvem er det? Så du truer også nå. Den er grei, Jamal. Hvorfor snakker du om Jamal hele tiden? Fordi det er patetisk at du hele tiden tar kontakt med falske brukere. Er du ferdig nå, så jeg kan blokkere frem til du tør å snakke med navnet ditt? Du. Han har faen meg gjort dere sprø. Ha. Jævla junker. Jeg har ikke glemt dere, selv om dere har glemt meg. Få ut alt du har på hjertet nå. Så for å oppsummere, Jamal og Oslo Likt har nøyaktig den samme skrivemåten. De kommer med de samme fornærmelsene og truslene hovedsakelig knyttet til mødre. På samme måte som Jamal er også hovedstrategien til Oslo Likt doxing, som dere kan se et forsøk på her. Oslo Likt klarer heller ikke å bestemme seg for om han vet hvem Jamal er eller ikke. Og som tidligere kollegaen til Jamal fortalte, har også Jamal en historikk med fatshaming av damer. Og viktigst av alt, motivet lyser gjennom og beveger seg 100% parallelt i forhold til Jamals interesser. Gutta, jeg har funnet koblingen. Av juridiske årsaker vil jeg bare understreke at jeg ikke trekker noen konklusjoner. Det er opp til hver enkelt om de ønsker å fatte en slutning ut fra materialet eller ikke. Dessuten så spiller det ikke noen rolle om dette her er Jamal eller ikke. Fordi følger Jamal sin logikk, så er det sånn at influensere må stå 100% ansvarlig for handlingen til følgerne sine. Så hvis vi følger den linjen, så er det nå ingen tvil om hvorfor Jamal Sheikh er lederen av rasisme i Norge.